Vi skal se på hvordan vi kan derivere ln til x og ex til på en litt annen måte enn i læreboka vår, og som er vist tidligere i disse videoene. Og jeg tror dette her er en noe enklere og kjappere metode. Men før vi begynner da å derivere ln til x, så skal vi huske på å repetere et par-tre ting som vi da får bruk for i dette beviset. Det første er at grenseverdien av dette uttrykket, 1 pluss t opphøyd i 1 tredjedel, når t går mot 0, det er lik e. Det er definisjonen på denne 1. Og e, det var en konstant som var 2,718 omtrent. Det er uendelighet med siffer, det er et irrasjonalt tall. Så akkurat denne får vi da bruk for i beviset under. Det andre vi skal ta med, det er at hvis vi har logaritmen til en brøk, så får vi logaritmen til teller minus logaritmen til nevneren. Og vi kommer til å bruke den andre veien, at når vi har logaritmen til noe minus logaritmen til noe annet, så kan vi skrive det som logaritmen til den første dele på den andre her sånn. Så det var logaritmesetning nummer to, og så har vi da også bruk for denne logaritmesetning nummer tre, at logaritmen til a opphøyd i x, det er lik, da kan denne x-en falle ned foran her, så vi får x ganger logaritmen til grunntallet a her sånn. Så disse tre tingene får vi da bruk for i beviset. Og da skriver vi opp at setning, det er at hvis f av x er lik ln til x, ja, så er altså den deriverte av denne funksjonen, det er lik 1 dele på x. Og det er liksom det vi skal bevise i den videoen her nå. Så da skriver vi opp bevis. Og da starter vi på helt ordinær måte. Vi sier at f derivert av x, det er lik lim delta x går mot 0. Og så har vi da funksjonsverdien i x pluss delta x minus funksjonsverdien i x og dele på delta x. Dette er den generelle definisjonen av derivert til en funksjon. Men så må vi da nå bruke at nå er funksjonsuttrykket ln til x. Så da får vi her lim delta x går mot 0 av. Og da får vi altså ln til x pluss delta x. Slik. Minus også ln til x. For f av x er lik ln til x. Her sånn. Og så deler vi da på delta x. Og da fortsetter jeg her borte. Så vi skriver opp lim delta x går mot 0 hele veien. Og nå så står det her ln til noe minus ln til noe. Og det er da jeg bruker denne setningen her, at vi får ln til den første dele på den andre. Så her kan jeg da skrive ln til, og så får vi da x pluss delta x i teller, og x i nevner. Slik. Så nå har jeg brukt den setningen her om den telleren. Og i stedet for å dele alt på delta x, så setter jeg da 1 dele på delta x foran her sånn. Og vi skjønner at om vi har 1 dele på noe ganger noe, så kan vi godt flytte dette her over brøkstreken. Så jeg har altså gjort to ting. Jeg har brukt denne logaritmesetningen nummer 2, og så har jeg skrevet, i stedet for å dele på delta x, så har jeg skrevet 1 del på delta x foran her sånn. Og da fortsetter dette sånn. Lim delta x går mot 0. Her har jeg noe gange ln, og da har jeg lov til å flytte den foran her opp hit. Og det er logaritmesetning nummer 3. At har jeg noe ganger et tall ganger ln til noe, så kan vi flytte denne
opp hit. Og det er det første jeg gjør. Slik at vi setter altså ln til den parentesen, og da kan vi flytte denne opp hit. 1 deler på delta x. Og så gjør jeg en liten ting når det gjelder det jeg tar logaritmen til. Dette er det samme som 1 pluss delta x over x. 1 pluss delta x over x. Hvis vi setter dette på felles brøkstrek, så får vi nettopp x pluss delta x over brøkstreken og x under brøkstreken. Nå så gjør jeg et variabelskifte. Jeg sier at 1 deler på delta x er lik t. Og nei, det er den jeg skal sette lik t. Jeg setter altså denne brøken her, delta x over x, er lik t. Og da skjønner vi at når delta x går mot 0, da vil t gå mot 0. Så når denne delta x går mot 0, så vil hele brøken, altså t, den vil gå mot 0. Og så er jeg da interessert i å finne ut hva er 1 delt på delta x her. Så da flytter jeg delta x under den t-en. Så da ser vi at jeg har bare delt den ligningen her på delta x. Så da blir det en 1 på den siden. Og så får jeg da t dele på delta x på høyresiden. Og så deler jeg ligningen på t, så da får vi videre her. 1 dele på t x er lik 1 dele på delta x. Så det jeg gjorde nå var å ta den ligningen her og dele på t, slik at vi får t under her sånn. Så det blir både t og x under brøkstreken. Og så får vi da 1 dele på delta x på høyresiden. Og da kan jeg fortsette med det som står her sånn. Så da skriver vi at dette er lik lim, delta x går mot 0. Nei, nå er det ikke delta x, nå er det t som går mot 0, for at vi har tatt et variabelskifte. Så vi setter t går mot 0. Og så får vi da ln til 1 pluss, men delta x over x, det er jo den jeg har kalt for t. Så da får vi t på den, og så får vi opphøyde i. Og der står det 1 deler på delta x. 1 deler på delta x, men det er det samme som den brøken her. 1 deler på t og x. Og denne skal jeg da skrive litt annerledes. Så vi får ln til 1 pluss t, og så tar jeg nå den 1 t-del først. Og så tar jeg hele den i 1 x-del. At dette her er det samme som står her, det vet vi fordi vi kan bare gange sammen de to eksponentene her. Og da blir det jo 1 dele på tx. 1 dele på tx. Men nå er det vi ser at den ln til 1 pluss t opphøyd i 1 t-del når t går mot 0, det var den vi hadde helt å begynne med her. Den er lik e, den. Så det som står altså derfra og dit, det er lik e. Og det er den vi hadde helt å begynne med her. Og derfor så kan vi nå skrive at dette videre er lik, og da har jeg altså tatt at t går mot 0. Så nå får vi ln til e, ln til, og det var denne som var lik e, og så opphøyde i 1 x-del. Og så bruker jeg da denne tredje setningen om logaritmer igjen, at jeg har lov til å flytte denne x-en ned foran. Så vi får altså
en xdel ganger ln til e. Og ln til e, det er lik 1. Så svaret blir 1 xdel. Slik. Og dermed har vi bevist at den deriverte av dette funksjonsuttrykket vårt, som var ln til x, det blir lik 1 xdel. Det er ikke lite bevis dette, men det er et enklere bevis enn det vi har i læreboka. Og her må man bare skrive dette 2, 3, 4 ganger og prøve å huske alle overgangene. Det er ikke noen annen måte å gjøre dette på. Prøve å forstå alle overganger. Nå har vi da bevist at den deriverte av ln til x er lik 1 dele på x. Og da gjenstår å bevise hva er den deriverte av e opphøyd x da. Og det går da mye raskere enn det vi har her. Så nå skriver vi her at vi har en setning, nemlig at hvis f av x er lik e opphøyd i x, ja, så vil den deriverte være lik akkurat det samme, nemlig e opphøyd i x. Og nå skal vi gjøre et litt rart bevis, men veldig kort bevis for dette. I stedet for å skrive at f av x er lik e x, så skriver vi, kan bare skrive bevis her, jeg skriver at y er lik e opphøyd i x. Det er det vi kanskje er vant til fra tidligere, før vi lærte dette her med f av x. Så vi skriver at y er lik e i x, og y er da en funksjon av x, nemlig den funksjonen her sånn. Og så gjør jeg noe med denne funksjonen. Jeg tar ln på venstre side og ln på høyre side. Og da må det fremdeles bli et likhetstegn her. Så jeg får at ln til y er lik ln til e i x. Nå har jeg tatt ln på begge sider. Da har vi en funksjon av x her fremdeles, og jeg har en funksjon av x her fremdeles, men den på høyre siden, den er blir veldig enkel. For dette er jo inverse funksjoner, så når vi først tar e opphøyd i tall, og så ln til dette igjen, så får vi bare det tallet her. Så vi får nå at ln til y er lik x. Så nå har jeg altså håndtert venstre og høyre side likt, og det er derfor at vi har fremdeles en funksjon av x her og x her, og det må være et likhetstegn, fordi vi har gjort det samme, nemlig tatt ln på begge sider. Og så fortsetter jeg å gjøre det. Jeg gjør det samme på venstre og høyre side. Jeg tar nemlig og deriverer med hensyn på x. Og hvis vi deriverer dette, og husker på at y er en funksjon av x, så får jeg først 1 dele på y. Det var derivert av ln. Det var det vi beviste i forrige avsnitt her. Men så må jeg bruke kjerneregelen. Jeg må derivere y. Og den skriver jeg sånn, y-derivert. Så vi får en y-del gange med derivert av kjernen y-derivert. Og derivert av x med hensyn på x, det er lik 1. Fortsetter jeg her borte. Her ser vi at vi kan nå gange med y på begge sider, og da kommer y-en opp på høyre side. Så da står det rett og slett at y-derivert er lik y. Så y-en kommer opp hit. Ja, men y det var jo nettopp lik e opphøyd i x. Så da kan vi sette at dette er lik e i x. Og dermed har vi vist at den deriverte av denne funksjonen y, det blir e i x. Så da har vi bevist at hvis y er lik e i x, så er y-derivert lik e i x. Og da har vi bevist det vi ønsket. Så det vi alt i alt har vist i denne videoen, det er altså den deriverte av ln og den deriverte av e i x. Og det skriver vi opp helt til slutt. Så det vi har vist i den videoen, det er at hvis vi har ln til x, så er den deriverte 1 over x. Og har vi funksjonen e i x, så er den deriverte lik e i x. Og det er veldig kraftig. De resultater vi har fått her, vi har vist to veldig viktige derivasjonssetninger.